Fortegnet skjema, ulikheter. Dette er en illustrasjonsfigur av fortegnet skjema. Polynomulikheter. Polynomulikheter av grad n er ulikheter på formen an x i nt og n minus 1 x i n minus 1, og så videre helt ned til a1x pluss a0 større enn 0 for n større enn 0. Eksempel, polynomulikheter. Noen eksempel på polynomulikheter. X i andre pluss 4x minus 4 er større enn 1. X i tredje minus x i andre minus 5 er mindre eller lik 2x i andre pluss 4. 100x i sjuende minus 1 er mindre enn 0. Polynomulikheter er et godt eksempel på hvor faktorisering kommer til nytte. Følgende løsningsmetode kalles løsning med fortegnsskjema og bygger på faktorisering av et polynom. Løs polynomulikheten. X i andre pluss 3x minus 4 er større enn 0. Løsning. Først finner vi faktoriseringa til polynomet y lik x i andre pluss 3x minus 4. Altså, det er dette vi ser på. Nullpunktene finnes enkelt ved ABC-formelen, for dette er andregradspolynom, og nullpunktene til den der, altså når den der er lik null, det finner vi ved hjelp av ABC-formelen. Vi bare skriver opp resultatet her. C1 lik minus 4 og C2 lik 1. Det er nullpunkter til dette andregradspolynomet. Detaljene kan du gjerne ta på kladd selv. Altså C1 lik minus 4 og C2 lik 1, det er nullpunktene til andregradspolynomet, som gjør at vi får den faktoriserte versjonen. Når vi har dette andregradspolynomet, som skal være større enn 0, så er det ekvivalent med å si at det er x pluss 4, x minus 1. Hvordan vet vi det? Jo, for vi har sagt at når vi har et andregradspolynom på den formen her, det har vi sett på tidligere, og i vårt tilfelle så har vi her a lik 1. I vårt tilfelle så har vi da b lik 3. Og i vårt tilfelle så har vi da c lik minus 4. Da vet vi fra tidligere at dette andregradspolynomet kan skrives på følgende faktoriserte form. Altså a, som i vårt tilfelle da bare er 1. X minus c1, men c1 i vårt tilfelle minus 4, og minus gir pluss 4. Og så setter vi inn for c2. Men C2 er i vårt tilfelle da 1, så da blir det x minus 1, sånn som dette. Og dette her er på faktorisert form. Legg merke til at ligninga ovenfor her er på formen, altså den her, er på formen faktor 1 ganger faktor 2. Hvor faktor 1 og faktor 2 er faktorene, det vil si faktor 1 er x pluss 4, og faktor 2 er x minus 1. Altså det er det som står her oppe. Så da ser vi at vi har den faktor der, faktor 1, og den her, faktor 2. Faktor 1 ganger faktor 2 skal altså være større enn 0, positivt. Det eneste vi må sørge for er at produktet da, mellom faktor 1 og faktor 2, det produktet, må være positivt. Og fortegnsreglene sier at produktet F1 ganger F2 er positivt dersom begge faktorene er
er enten bare positivt eller bare negativt. Det vil si, hvis faktor 1 og faktor 2 er positivt, så er også produktet positivt. Eller hvis både faktor 1 og både faktor 2 begge er negativt, så er fortsatt sånn at produktet er positivt. En svært god og enkel måte å bestemme når ulikheten, altså denne, når den er oppfylt på, er ved hjelp av såkalt fortegnsskjema. Så vi bruker fortegnsskjema for å avgjøre når de to faktorene her er positive, når produktet av faktorene er positiv, og når produktet av faktorene er negativ. Ideen er å bestemme for hvilke x-faktorene f1 og f2 har de like ulike fortegn på en enkel og visuell måte. Og figuren nedenfor viser fortegnet for faktorene f1 og f2, nemlig. Vi tar da den første faktoren, f1, som er x pluss 4. Den er positivt fra og med første nullpunktet, som er minus 4 og oppover. Så vi har heltrukken linje der. Og det er negativt for x-a mindre enn minus 4. Så da stipler vi der nå. Så ser vi på neste. Faktoren f2, som er x minus 1. For x-en større eller lik 1, for x-en større enn 1, så er den positiv i dette området. Men er x-en mindre enn 1, så er den negativ i hele det området der. Da har vi altså sett på de to faktorene er nå hver for seg separat. Så nederst tar vi da produktet f1 ganger f2, altså produktet av de to ovenforstående, og det blir da negativt gange negativt blir totalt positivt, som vi indikerer med en heltrukken linje. Deretter har vi altså positivt gange negativt, og det blir totalt sett negativt. Og så har vi positivt gange positivt i dette området. Det gir totalt positivt. La oss gjenta det her og skrive det opp punkt for punkt. Punkt 1. Den øverste linja er tallinja, det er altså den her. Det er tallinja. Vi merker av begge punktene, nullpunktene C1 som er minus 4 her, og det andre nullpunktet C2 som er 1 her nå. Steg 2. Linje nummer 2, som er altså den der, viser hvordan faktoren den første faktoren f1, x pluss 4, når den er negativ og når den er positiv. Den stipla linja viser hvor f1 er negativ, mens den heltrukne linja viser hvor f1 er positiv. 3. Linje nummer 3, som er denne. Det viser hvor den andre faktoren f2, som er x minus 4, når den er negativ og når den er positiv. Den stipla linja viser den når f2 er negativ, mens den heltrukne linja viser hvor f2 er positiv. 4. Linje nummer 4, det er altså den fjerde og siste linja. Den viser når produktet f1 ganger f2, altså de to foregående, når produktet av dem er negativt, og når produktet av dem er positivt. Dermed så har vi følgende fortegnsskjema for denne ulikheten her nå. Vi kan nå lese av løsningsmengden direkte fra figuren overfor fra fortegnsskjemaet her. Ved å se på hvilke x den siste linja er heltrukken, altså positiv. Positiv fordi at vi skal finne ut når ulikheten var positiv. Og det ser vi er her, og det er her. Altså det er når x-en er mindre enn minus 4, eller når x-en er større enn 2, større enn 1. Det vil si at løsningsmengden er da fra minus, skal det være der, minus, fra minus uendelig og opp til minus 4, eller fra 1 og opp til uendelig. Så da er dette løsningsmengden for denne ulikheten.
Og det vi har brukt her er altså et fortegnsskjema for å avgjøre når denne ulikheten her, altså disse to produktene F1 og F2, når det er positivt. Det bruker vi fortegnsskjema til. Løsningsmetodikken ved hjelp av et fortegnsskjema som vi brukte i eksempelet ovenfor, kan generaliseres til polynomer med enhver grad n, ikke bare et andregradspolynom som vi så på i forrige eksempel. La oss gjøre det. Løsningen av polynomulikheter ved fortegnsskjema. En polynomulikhet på formen xn, xnt osv. helt ned til xn, x pluss a0, større enn 0, kan løses ved hjelp av følgende metode. Punkt 1. Finn faktoriseringen til polynomet, dvs. Si finn nullpunktene c1, c2 helt opp til cn, og skriv ulikheten, den her altså, på den ekvivalente formen an gange x minus c1, x minus c2, helt ned til x minus cn større enn 0. Steg 2. Sett opp et fortegnsskjema for faktorene fi, altså disse faktorene her, og en ny linje for hver faktor. Da gjør vi det på følgende måte. Da har vi nullpunktene der, c1, c2, cn-1, helt opp til cn. Så tar vi den første faktoren, og vi ser her og antar at den an her i dette tilfellet er positiv, og tilsvarende om den hadde vært negativ med stiplet linje. Og da ser vi her at den faktoren der er positiv til høyre for nullpunktet c1. Denne er positiv til høyre for nullpunktet c2 osv. Og så setter vi opp det for alle faktorene helt opp til den siste faktoren. Så til slutt på den siste linja. Produktet av alle n-faktorene setter vi da i den nederste linja her nå. Og på den måten så ser vi når ulikheten vår, polynomulikheten vår, er positiv her, og når den er negativ her. Den røde linja i ligninga overfor er oppfylt for heltrukne linjer når den er positiv, fordi vi ser på positive når polynomulikheten er positiv. Vi har her antatt at n er et partall, og at nullene ci er sortert etter voksende rekkefølge. Dersom n er et oddetall, så får siste linje en motsatt mønster. Vi har også antatt at konstanten an er positiv, altså 0 til faktoren f0. Dersom konstanten an er negativ, så må den blå linjen i fortegnsskjemaet, altså den der, være stiplet når det er negativt, i stedet for heltrukken positiv. Dette er altså løsning av polynomulikheter ved fortegnsskjema. Eksempel polynomulikheter. Polynomet y lik minus x i fjerde, minus 14 x i tredje, pluss 188 x i andre, og så videre, har nullpunktene c1 lik minus 12, c2 lik minus 4, c3 lik 2 og c4 lik 8. Løs ulikheten når det polynomet her er da negativt. Løsning. Siden vi har oppgitt nullpunktene, så kan vi skrive opp den faktoriserte versjonen av ulikheten fra tidligere. Nemlig, vi har altså denne ulikheten her som skal være negativ. Og da vet vi at denne ulikheten kan skrives sånn på faktorisert form. Fordi vi har ulikheten C1, C2, C3 og C4. Og da vet vi at det her er C1, altså tolleren der nå, går inn dit med minus. Da blir minus og minus pluss. Og så ser vi her at det her er C2, det er den der. Og så har vi at C3, det er den toeren her. Og så har vi at C4, det er den åtteren der nå.
Vi setter deretter opp fortegnsskjema for de fem faktorene, nemlig F0, det er da bare den første faktoren der, minus 2, og den er jo negativt over hele her nå. Så tar vi neste faktor, som er altså x pluss 12, det er denne, og den er positiv til høyre for minus 12, og den er negativ til venstre. Så tar vi faktoren F2, som er F2 lik x pluss 4. Den er positiv til høyre for nullpunktet minus 4, og den er negativ til venstre for nullpunktet minus 4. Så ser vi på den faktoren der, x minus 2 isolert sett, det er faktoren F3. Den er positiv til høyre for 2, og den er negativ til venstre for 2. Så til slutt har vi faktoren F4, som er lik x minus 8. Den er positiv til høyre for 8, men negativ til venstre for 8. Da har vi bare sett på den. Så helt til slutt så tar vi da produktet av alle fem faktorene. Og da ser vi at, her negativ ganger negativ ganger negativ ganger negativ ganger negativ. Når du har 1, 2, 3, 4, 5, altså odde produkt med negativitet, så får du totalt sett negativ. Så har vi her negativ, positiv, negativ, negativ, negativ. Det blir totalt, siden vi har like antall produkt av negative tall, så blir det totalt sett positivt. Negativt gange positivt, gange positivt, gange negativt, gange negativt, blir også totalt sett, siden vi har odde antall produkt av negative tall, så blir det negativt. Så har vi negativt gange positivt, gange positivt, gange positivt, gange negativt, som blir totalt sett positivt, og tilsvarer negativt her. Da har vi følgende fortegnsskjema, som vi så på nå i forrige side. Og nå kan vi lese av løsningsmengden direkte av fortegnsskjemaet her nå. Vi bør se på hvilke x i den siste linjen som er stiplet, for vi skal ha negativt. Det vil si at det er negativt der, det er negativt der, og det er negativt der. Altså fra x-ene mindre enn minus 12 er løsning, så er det mellom 4 og 2, mellom minus 4 og 2. Altså hvis x-en er større enn minus 4, men samtidig mindre enn 2. Eller at hvis x-en er større enn 8, altså x-en er større enn 8. Det vil si løsningsmengden L til ulikheten er, igjen skal det være minus her, fra minus uendelig til minus 12, det er altså det intervallet. Eller i det mellomliggende intervallet her. Eller det mellomliggende intervallet her. Så det betyr at ulikheten vi så på har følgende løsningsmengde, for den ulikheten vi så på skulle være negativt, og det er negativt her totalt sett, og det er negativt her ulikheten vi så på, og det er negativt her ulikheten vi så på. Ulikheter med rasjonale uttrykk. Definisjon. En rasjonal ulikhet er en ulikhet på formen A delt på B, mindre enn 0, hvor A og B er polynomer av grad Nils og Marius. Kommentar. Vi kan i ligninga her skifte ut mindre enn med større enn, mindre enn eller lik, eller større enn eller lik. Så vi kan ha alle disse ordenssymbolene her, kan vi da bytte ut med inn her. Eksempel, ulikhet med rasjonale uttrykk.
Eksempel på rasjonale uttrykk er x i andre minus 1, x minus 2 er større enn 0. Så får vi et tredjegradspolynomet delt på andregradspolynomet er mindre eller lik 0. Det er et eksempel på ulikheter med rasjonale uttrykk. 3. X i 100 minus 1 delt på x i 50, altså 50. gradspolynomet. Den brøkken skal være mindre enn 0. Dette er eksempel på rasjonale ulikheter. Kommentar. Ulikheter med rasjonale uttrykk. Rasjonale ulikheter kan løses ved hjelp av faktorisering og fortegnskjema. La C1, C2 opp til Cn være nullpunktene til polynomet A, og la David 1, David 2, David Marius være nullpunktene til polynomet Bjørnar. La oss bare huske på definisjonen da, at vi har A delt på B på den måten. Det var det vi mener med polynomet A og B her, som inngår på denne formen. Da kan ligningen, altså den her, skrives på formen dette. Altså denne kan skrives på denne formen. Altså bare ved at vi kan faktorisere. Vi kan skrive den ligningen ovenfor, altså den her, som et produkt av Nils pluss Marius pluss to faktorer ved å observere at de øverste røde, så har vi disse faktorene. Og så kan vi også huske på at vi kan bruke Kjeller-omskrivinga på de blå her nå, nemlig at B i N kan vi flytte opp med å ta i minus første her, i minus første, i minus første. Dette er det samme som, skal vi huske på at 1 delt på 7 er det i andre, er det samme som 7 oppe i minus 2. Husk det, for den minusen der betyr at da går du ned i kjelleren, eller opp fra kjelleren om du vil. Så det er det vi har da. Her nå har vi da bare et produkt av Nils pluss Marius pluss to faktorer, som da produktet totalt sett skal være negativt mindre enn null. Dermed kan vi bruke setninga ovenfor om fortegnskjema med n pluss 1 f-faktorer fra polynomet A og Marius pluss 1 Gunnar-faktorer fra polynomet B i nevnet. Totalt sett så har vi da Nils pluss Marius pluss 2 faktorer totalt, med n pluss 1 der og Marius pluss 1 der nå, som totalt blir så mange faktorer. Eksempel. Ulikheter. Fortegnsskjema. Løs ulikheten 2x minus 5 delt på 3x minus 1 er større enn 1. Løsning. Legg merke til at ligninga, den her, ikke er på rett form siden høyresida ikke er lik 0, altså den eneren her skaper trøbbel. Vi må derfor først transformere ligninga på rett form, og da tar vi den eneren her over dit. Da får vi minus 1, minus 1 her nå, og da ser du at vi får 0 på høyresida, og da har vi det på rett form. Så tar vi og setter den eneren her og setter på fellesnevner, så vi ganger og deler med 3x minus 1 oppe og nede på den eneren der. Og da får vi dette, 3x minus 1 der og 3x minus 1 der. Legg merke til parentesene der, de er helt avgjørende. Denne parentesen og denne parentesen, siden det er minus foran. Så slår vi sammen like ledd og får minus 4x minus 4. Delt på 3x minus 1. Altså, vi har dette uttrykket. Vi finner så faktoriseringene i polynomer i telleren A og nevneren B, som er A, som er den øverste her, da. Så setter vi her på formen AX, og så er det BX, sånn som det her. Så da ser vi at den B-en der er den blå. Og da ser vi at A-en som er rød er minus x minus 4, så da har vi, kan vi sette minus 1 ut som felles faktor, og f0-en vår blir minus 1, og f1-en vår er x pluss 4. Altså, vi har da nullpunktet C1 lik minus 4. Så har vi B som er da 3x minus 1,
Altså, det er den. Og da har vi VR-faktoren her, som er 3. Så har vi da G0 i minus første, altså invers. Og så har vi da x minus en tredjedel. Med andre ord, nullpunktet er da D1 lik en tredjedel. Ligningen ovenfor, altså den her, kan dermed skrives på følgende ekvivalente form. Altså, vi har F0 som er minus 1, F1 som er x pluss 4, så har vi G0 som er 3, og G1 som er x minus en tredjedel, og her skal det stå i minus første. Og alt det her, det skal være positivt, fordi at det er positivt som står der. Så da har vi det på følgende form. Vi setter opp fortegnskjema med faktorene F0, F1 og G0 og G1. Da har vi F0 er minus 1. Det er jo negativt for alle verdier av x, for minus 1 er jo bare et negativt tall. Faktoren F2 den er positivt for alle x'er større enn minus 4. Og den er negativt for alle x'er mindre enn minus 4. Så ser vi på G0-en, den er jo bare en positivt tall 3, så den er jo selvfølgelig positiv for alle x, uansett hva x'en er. Mens G1 er positivt for alle x større enn x lik en tredjedel, og negativt for alle x'er mindre enn en tredjedel i dette området. Så til slutt så tar vi da produktet av de 4 foregående leddene, blir da dette produktet. I minus første, i minus første skal det stå her. Det gjør ikke, om det står minus første der i forhold til fortegn, så betyr ikke det noe. Da ser vi at negativt her nå, gange negativt, gange positivt, gange negativt, blir totalt negativt. Og så ser vi her i midten, så er det negativt, gange positivt, gange positivt, gange negativt. Det blir totalt positivt. Og til slutt, negativt gange positivt gange positivt gange positivt blir totalt negativt. Vi skal altså løse følgende ulikhet, der det produktet av disse fire her, produktet av disse fire her, skal være positivt større enn 0. Og positivt, ja, men det tilsvarer jo dette området, som er altså som ligger mellom minus 4 og en tredjedel. Altså, når x'en er mindre enn en tredjedel, men større enn minus 4. Vi kan nå lese av løsningsmengden direkte fra figuren fra fortegnskjemaet her, for å se hvilke x-verdier den siste linja er heltrukken, siden vi skal ha positiv her nå, altså positivt her nå. Da ser vi at det er i dette intervallet. Det vil si, løsningsmengden kan skrives som det åpne intervallet mellom minus 4 og en tredjedel. Altså, konklusjonen er følgende. Vi har nå brukt et fortegnskjema for å løse denne ulikheten her, og den har da følgende løsningsmengde. Eksempel. Ulikhet sammenlignet med likheter. La oss sammenligne løsningen av ulikheten, den her, med ulikhet, som vi nå fant, løsningsmengden var intervallet som ligger mellom minus 4 og en tredjedel. Med løsningen av likheten, som er akkurat det samme, bare til likhet her, i stedet for ulikhet, og det er eneste forskjellen. Denne har løsningsmengden minus 4. Og da er konklusjonen. Det er uendelig mange løsninger her nå. Her har vi uendelig mange løsninger. Mens tilsvarende ligning har vi kun én løsning, nemlig minus 4. Så se altså den dramatiske forskjellen mellom ulikheter og likheter. Det ene er jo at den ene har bare én løsning, mens den andre er et intervall, altså uendelig mange løsninger. Mens
Og i tillegg så er også den her veldig mye mer komplisert å løse, og vi må inkludere fortegnskjema og så videre, mens her er det bare å løse ved hjelp av algebra på vanlig måte, uten å tenke på at noen fortegn skal snu. Altså, det er ganske stor forskjell på ulikheter og likheter, både når det gjelder arbeidsmengde for å løse det, og ikke minst løsningsmengde, så er de ganske forskjellige.